Mange takk for det, og velkommen hit alle sammen i god været. Titlen her, hvorfor forutså vi ikke Russlands angrep på Ukraina? Altså, hvem er vi her i denne sammenhengen? Jo, det jeg sikter til, det er jo da vestlige land, altså USA, NATO, EU, oss i Norge, Australia, Kanada og så videre. Sånn at det jeg skal snakke om er bakgrunnen for at dette kom nok så overraskende på oss i Vesten. Selvfølgelig er det var noen som forutså angrepet, men det var relativt få. Det har jo alle fått med seg. Ok, så da går jeg inn på årsakene til det, sånn som jeg ser det da. Det er jo ingen fasit på dette. En kort sånn teoretisk innledning her. Det skal ikke bli mye teori, men jeg skal bruke disse to begrepene her, som er da veldig sentrale når vi studerer internasjonal politikk og forstår regjeringers handlinger. Og det står her da mellom liberalisme på ene siden og realisme på den andre. Det er to vidt forskjellige tradisjoner, og det skal jeg si litt forenklet om de da. Som vi ser her, liberalisme tar utgangspunkt i at menneskenaturen er god. Grunnleggende god, mens realisme har et annet utgangspunkt. Det er at mennesket grunnleggende sett er ondt. Og dette tilsier jo en viss mistro til andres motiver, og også til andre staters motiver. Realismen, den ser på statene som de viktigste aktørene i internasjonal politikk, og den forutsetter at vi har et anarki i forholdet mellom statene i verden. Ja. Altså, der statene er i en konstant konkurransesituasjon med hverandre. Og den enes fordel, det blir den andres ulempe. Hvis den ene staten skal få mer sikkerhet, så er jo det gjennom å virke truende på andre stater, for da vil de ikke våge å angripe. Sånn at sikkerhet i verden da, det kan bare skapes gjennom en maktbalanse, eller en fred i verden, skapes bare gjennom en maktbalanse mellom statene eller blokkene. Og så er man opptatt av det som kalles for geopolitikk og interessesfærer. Altså, geopolitikk, det sikter jo til denne her konkurransen da, mellom stater, om kontroll over territorier, sant? Kontroll over interessesfæren, altså landene som omkranser Russland for eksempel. Og det er denne konkurransen mellom stater om ressurser og om transportveier. Liberalismen derimot åpner for at også internasjonale organisasjoner kan spille en rolle i internasjonal politikk. Det er ikke bare stater. Og så er man veldig opptatt av samarbeid. Altså samarbeid mellom stater, det er til alles fordel, og det kan trygge freden. Gjennom blant annet gjensidig avhengighet. Så forutsetter man også at verdier og normer kan spille en rolle i internasjonal politikk. For liksom den rene realismen, så er dette uinteressant. Fordi at ideen, verdier, det er bare noe som statene kaster ut som et påskudd for sine maktambisjoner. Er dere med på den? Ja. Så, to veldig forskjellige måter å se verden på. Og hvis vi tenker på norsk sånn, freds- og forsoningspolitikk, den delen av norsk utenrikspolitikk, så kan vi si at det er en type sånn rendyrket liberalisme. Ja. Mens derimot, Russlands utenrikspolitikk, og det går langt tilbake, pre-Putin og sånn, ses oftest på som et eksempel på rendyrket realisme.
redyrket realismesyn som ligger bak utenrikspolitikken og synet på andre stater. Derfor er det jo også sånn at hvis Norge da sier, ok, vi skal gi 100 millioner til arbeid med vanskelig stilte barn i Nordvest-Russland. Og så er den responsen man får jo ofte, ja, her er det noe som ligger under. Her er det CIA eller noe sånt som prøver å komme seg inn i Russland og undergrave oss. Sånn at denne mistroen til andres motiver er den grunnleggende. Fordi man ser verden som en maktkamp. Og verdier, det er bare sånn spill for galleriet. Ok, så liberalisme og realisme, altså, vender tilbake til det. Jeg tar utgangspunkt i Berlinmurens fall i november 1989. Så langt tilbake må vi gå for å skjønne at vi ble så overrasket over invasjonen i Ukraina. For det som skjedde, velkommen, god dagen. Det som skjedde var jo at etter at muren falt, så falt jo også Warszawa-pakten fra hverandre, og Sovjetunionen gikk til slutt også i oppløsning. Og det skjedde da formelt i 1991. Og dermed begynner en ny æra. Og så er spørsmålet, hva har vi i Vesten da gjort i denne perioden? Det kartet her, det viser, eller illustrerer da, globaliseringen av verdenshandelen. Det som skjedde straks etter at muren falt og Østblokken gikk i oppløsning, var jo at Vesten da begynte å forsere globaliseringsprosessen, altså den økonomiske globaliseringen. Så disse pilene her, de illustrerer jo varestrømmer, ikke sant? Og de illustrerer produksjonskjeder og verdikjeder. Disse går på kryss, som vi ser, på kryss og tvers mellom land og kontinenter. Og dette er et system som Vesten da inviterte Russland og Kina også inn i. Begge disse landene var jo veldig fattige på det tidspunktet her, og man skulle dra dem med i verdenshandelen, i den globale økonomien. Dette skjedde jo både ved å gi teknologisk hjelp, til dels også finansiell hjelp. Det skjedde ved at man undertegnet forskjellige handelsavtaler. Og dette her var jo en prosess som ble fremmet av de vestlige institusjonene. Altså det internasjonale pengefondet, Verdensbanken og GATT, som alle har hørt om, som i dag heter Verdens handelsorganisasjon. Og et hovedformål med dette, en hovedtanke ved det, var nettopp at ved å gjøre Russland og Kina også da, på sikt, til en del av verdensøkonomien, så skapte man en sånn gjensidig avhengighet, og man trygget eller bedret sjansene for fred mellom land. Ved å samarbeide fredelig på det økonomiske området og binde seg til hverandre. Så dette skulle virke fredsskapende. Det skulle også virke demokratiserende. Gjennom handel og teknologioverføring så skulle dette stimulere demokratiet i Russland og Kina og andre sånne autokratier. Så dette er da i pakt med liberalismens idé om at samarbeid mellom stater er en god ting, det er til gjensidig fordel, og det virker demokratifremmende. Her ser vi dette kartet her, det skal illustrere eksport av korn, altså av hvete og bygg og mais, da primært,
fra Ukraina, det er de gule pilene, og fra Russland. Disse landene eksporterer omkring en tredjedel av all hvete og alt bygg i verden. Også en stor andel av maisen i verden. Vi ser på kartet her, altså, mye av denne eksporten fra Ukraina da, blant annet, går til Afrika, og den går til Midtøsten. Også til Pakistan og så videre. Og på grunn av krigen så har jo kornprisene økt dramatisk. Og noen sier at dette kan føre til at millioner av mennesker kommer til å sulte på grunn av økte hvete, bygg og maispriser, økte matvarepriser i det hele tatt. Og kan si at globaliseringen har fått et kraftig skudd for baugen, det er sant? Blant annet er det sånn at det er blitt vanskelig å få tak i nikkel på verdensmarkedet. Dette går ut over produksjonen av batterier, blant annet til sånne elbiler som noen er så begeistret for. Så det skal lite til før disse verdikjedene som vi er så avhengige av, før de bringes i ulage, enten av krig eller av sanksjoner eller av begge deler, sånn som i dette tilfellet. Et norsk eksempel her nå er jo den norske sjømateksporten til Asia. Hvordan foregår den? Jo, den flys herfra, for eksempel fra Evenes, og over Russland. Men det går jo ikke an i dag. Dette er bare ett av mange eksempler. Alle kjenner jo til at prisene på gass har økt kraftig på verdensmarkedet. Gass og olje, ikke sant? Sånn at dette griper inn i mange sånne verdi- og produksjons- og leveransekjeder. Så den globale økonomien kommer i ulage. Den fikk jo allerede et hardt slag under Donald Trump, ikke sant, med hans handelskriger. Og så kom da covid-19-epidemien som et nytt slag. Men dette er jo det verste som kan skje. Sånn at krig midt i Europa er jo den rene giften for den økonomiske globaliseringen. Så det vi nå ser, det er jo en større vekt på geopolitikk. Altså, dette å ha kontroll over landområder, sånn som Putin vil ha, det å ha kontroll over ressurser, råvarer altså, og det å ha kontroll over transportveier, fysisk kontroll. Og dette er liksom det er blitt en renessanse for geopolitikken, fordi at når vi tenkte på globalisering, eller når vi var i liksom en globaliseringseuforien, begeistringen, så tenkte vi at ok, det betyr ikke så mye dette med geografi, for det at ting fyker jo omkring likevel, og vi har internett, og vi har fantastiske transportkjeder og så videre, og avtaler og alt. Sånn at, da tenkte man at ja, dette med geopolitikk, det er litt sånn gammeldags, det er litt sånn 1800-tals. Men nå er det kommet tilbake for fullt, også noe vi da må forholde oss til i større grad. Ok, denne boken her, The End of History, av Francis Fukuyama, amerikansk statsviter da, denne ble utgitt rett før Berlinmuren falt. Og det han skriver i denne berømte boken er jo det at nå har vi kommet til et punkt i historien der sånne ideologiske stridigheter er over. Nemlig fordi at demokratiet med sine liberale verdier har da vunnet en endelig seier. Riktig nok kan det komme tilbakeslag, men i det store og hele så er det demokratiet gått seirende ut av striden med alternative ideologier og systemer. Og så blir det også sagt i samme tidsrom da, og fremover, at democracy is the only game in town. Ikke sant? Altså nå var det bare demokrati som gjaldt, og alle land skulle bli demokratiske,
selv om det kunne ta noe tid enkelte steder. Men på sikt så ville demokratiet vinne gjennom, fordi det var og er da et overlegent system. Nå har jo Fukuyama da selvfølgelig måttet innrømme at han tok veldig feil. Det var alt for optimistisk. Men sånn så verden ut for mange på det tidspunktet der. Et tegn, skummelt tegn da, på at han tok feil, det er jo den nye alliansen mellom Russland og Kina. Dette bildet er tatt like i forkant av OL i Kina forleden. Og dette var faktisk den 33. gangen at Putin og Xi Jinping traff hverandre. Snakk om gode venner, det er omtrent så ofte som vi ser min kone eller sånn. Så de er veldig, veldig close. Og de kom med en felles uttalelse. For det første så undertegnet de nye handelsavtaler. Og Kina skal kjøpe mye mer olje og gass, investere i Russland og sånn. Men kanskje vel så viktig var at de sa at ja, vårt vennskap det er ubrytelig. Det er rock solid, bunnsolid allianse, sier de. Og de kunne enes om at USA og vestlige land, de måtte slutte å presse sine verdier på andre land i verden og andre kulturer. For eksempel så vil de ha slutt på mase om demokrati og menneskerettigheter. Fordi begge landene har jo lange demokratiske tradisjoner, som de sa. Det er vi som kan dette med demokrati. Så vi må ikke komme her og komme her. Samtidig så støttet Kina Russlands krav om at NATO skulle holde seg tilbake i Østeuropa. Og Russland støttet Kina i at USA ikke må drive og bygge allianser i Stillehavet. Det som kan ligge bak her er jo selvfølgelig da at de avtaler at ok, du tar Ukraina og så tar vi Taiwan. Begge land er i opposisjon til demokratiske verdier og den vestlige liberale orden, verdensorden om vi vil. Og begge land er villige til å gå militært til verks for å utvide sin i sin egen interessesfære, henholdsvis Ukraina da foreløpig og Taiwan. Og det er jo ganske åpenbart at Putin lovet Xi Jinping at, hør her, kamerat, jeg skal vente med å gå inn i Ukraina til du er ferdig med OL, så at du får mest mulig blest om det. Det er sant. Ja, så Francis Fukuyama tok dessverre feil. Diktaturenes tid er ikke forbi, som man kan si. En annen ting som vi har tatt feil av, det er jo, ja, det er jo ikke det at det kan være. Det kan være forfriskende med en flaske kald Coca-Cola, men poenget her, det er det at vi har overvurdert appellen til den vestlige samfunnsmodellen. Noen har kanskje hørt begrepet myk makt, soft power, som går ut på at du kan få makt over andre stater også da, gjennom at du har velvilje, du får andre til å gjøre som du vil uten å tvinge dem til det. Dette var en stor forskjell på USA og Sovjet under den kalde krigen. USA hadde mye soft power, mye attraktivitet ved sin samfunnsmodell, med konsumentkultur, personlig frihet, etc., og rikdom. Mens Sovjet hadde mer sånn her nitriste image, hadde lite soft power. Så vi har jo tenkt at hele verden vil bli sånn som vestlige land. Og få en slik levestandard, få en slik frihet. Men nei. Og dette henger jo sammen med at vi tror at andre har de samme verdiene som oss. Eller vi har en tendens til å tro det.
Da Sovjetunionen gikk i oppløsning, så ble det jo et stormløp mot Russland, der vestlige land og organisasjoner fra vestlige land skulle inn og bygge demokrati. De skulle inn og styrke det russiske sivilsamfunnet. Få i stand partier og organisasjoner av alle slag, for da å trygge og utvikle et demokrati. Jeg siterer her fra denne stortingsmeldingen, den er fra 1994-95. Det er bevilget 106 millioner kroner til demokratiutvikling i Russland. Det var mye penger den gangen. Tydeligvis gikk de ut av vinduet. Den direkte innsats for å støtte demokratiutviklingen og omstruktureringen har gitt Norges forbindelser østover nye dimensjoner, som avløser årtier av spenning og lukkede grenser. Så dette var en tid med veldig optimisme. Noen husker kanskje dette, vi som har levd en stund. Nemlig at man skulle liksom skape demokrati i Russland. Men nå er jo ikke dette så enkelt. Og bare tenk på USA og andre vestlige land, i Afghanistan for eksempel, som er enda også et rimelig mislykket forsøk på det. Og dette henger sammen med at vi i Vesten er veldig spesielle. Denne boken her, som jeg kan anbefale, som er av en amerikansk antropolog, den heter da The Weirdest People in the World. Og den dreier seg om at vestlige mennesker da, er spesielt, altså det er jo for det første Western, det er jo ganske logisk, og så er det educated, Western, educated, industrialized, rich og democratic. Og boken gjør et poeng av at disse verdiene er rimelig spesielle hvis vi sammenligner med verden for øvrig. Vi skal ikke glemme at både menneskerettigheter, individualisme, rasjonalisme, demokrati, rettsstat og fri markedsøkonomi, alt dette er vestlige oppfinnelser. Og igjen, det viser hvilken helt spesiell tradisjon vi står i Vesten. Vi kan ikke forutsette at andre tenker som oss. Vi er rett og slett weird. Sett fra store deler av verden, det er selvfølgelig overgangs, ja, folkeslag som ligger liksom imellom, men dette er hovedbildet. Ok. Et eksempel, godt eksempel på at vi er litt forskjellige fra Russland, det er jo dette, det viser jo dette bildet. Der ser vi en het omfavnelse mellom Vladimir Putin og en annen god venn av han, det er Xi Jinping, er jo den andre, som vi så i sted. En annen beste venn, det er jo patriarken av den russisk-ortodokse kirke, Kirill. Ja. Kirill, som nylig erklærte krigen i Ukraina som en hellig krig. Prestene i den russisk-ortodokse kirke velsigner raketter. Velsigner tanks. Hvordan er dette mulig? De er jo ikke på linje med den norske kirken her, vil jeg tro. Saken er jo at den russiske kirken, den står for en helt spesiell kristendom, som er en miks av, med store doser av russisk nasjonalisme. I tillegg så er det sånn at Russland ble jo kristnet fra øst, altså fra Bysants, det østromerske riket. I Bysants, som i dag heter Istanbul, der ble det allerede på 500-tallet sånn at keiseren og kirken, de sto tett sammen. Altså, kirken var bundet til keisermakten. Slik er det også i Russland i dag. Og den russiske kirken og dens russiske nasjonalisme, det tilsier jo også et hat mot Vesten. For Vesten er nemlig dekadent.
Vesten er moralsk forfall. De slaviske folkeslagene er overlegne, og det russiske er da top of the pops. Det er Russland som skal styre over de slaviske folkeslag. Og Vesten, det står for disco, homofili, transkjønnede, familieoppløsning. Mens Russland da representerer den sanne kristendom. Og man kaller da Moskva for det tredje Rom. For den katolske kirken, eller opprinnelige kirken, kom fra Roma, flyttet så til Bysants, som i dag er Istanbul, og så ender opp i Moskva. 1, 2, 3. Så Moskva er det sentrum for den sanne kristendom. Så dette høres jo litt pussig ut for oss. Men Putin da, han tenker jo i et sånn tusenårsperspektiv. For han, og i denne retorikken, så er det liksom, så er det som skjedde for 500 eller 1000 år siden, er det så relevant å trekke frem som argument i politikken. Så det som Putin sier, og det Kirill sier, lyder merkverdig for oss, men det har en resonansbunn i russisk historie. Det har en bunn i, det har en, et grunnlag i russisk mentalitet. Derfor så kan dette gå hjem hos en del russere. Så igjen, det viser hvor forskjellig vi er, og det gjør at vi har vanskelig for å forstå Putin. Altså Putin, vi sier det, ja, dette, det er jo ikke rasjonelt, ikke sant? Dette blir jo dyrt, det er mange som kommer til å dø, etc. Ja, men det betyr ikke noe. Sant? Det som betyr noe, det er det evige Russland. Det er det russiske imperiet. Det er den historiske arven. Det er å stå igjen som en tsar som har utvidet grensene. Sånn som enhver god tsar skal gjøre. Så at om dette er vanvittig for oss, så kan det være, likevel være rasjonelt ut fra en annen type, et annet verdisett. Ok, så har vi jo også tenkt det. Økonomisk vekst, sånn som vi skulle få til i Kina og Russland gjennom global handel, hjelpe de frem der, det ville i seg selv fremme demokrati. Ja. Men virker det noe slik? Okay, det er mange studier av dette innenfor økonomien, og så kan man finne en viss sammenheng i noen tidsepoker og enkelte land. Men det store eksempelet, det store moteksempelet, hva er det? Jo, det er Kina. Ikke sant? Fordi at i pakt med at Kina har blitt mer og mer velstående, og helt fra 2009 har vært verdens største vareeksportør, og nå er en av de største verdensøkonomiene, i pakt med det så er Kina blitt mer autoritært. Ikke sant? Da Gerhard Heiberg i 2001 ville ha OL i Kina, så sa han det, ja, det kan hjelpe til at de blir mer demokratiske. Det samme sa han i 2008. Men var det noen som fikk inntrykk i år av at de var opptatt av det i Kina? Av å vise at de var demokratiske? Nei, på ingen måte. Sant? Så, kan jeg si at dette med idrettssamarbeid blir jo litt på samme måte som økonomisk samarbeid. Vi tenker at det å ha fredelig samarbeid med autokratier, altså autoritære stater, da, det kan fremme demokrati. Det er en sånn demokratismitte, sant, som sprer seg ved at vi samarbeider. Og blir gjensidig avhengig av hverandre. Dette er et bilde av Angela Merkel, Frau Merkel og Xi Jinping. Og de har også møttes mange ganger, for å undertegne handelsavtaler. Og Merkel gjorde seg jo kjent med slagordet Wandel durch Handel. Altså gjennom å handle med Russland og favorisere Russland som handelspartner til de grader. Så skulle man trygge freden, ikke få noen
ikke få et aggressivt Russland i øst, og man skulle fremme demokrati gjennom å handle med Russland, og for så vidt også med Kina, som vi skal komme inn på. Du kan si at dette høres jo vakkert ut, men har jo vært betegnet som et eventyr, en märchen i litteraturen. Sant? Og sånn virker det jo ikke. Det som derimot skjer, det er jo at Tyskland, for å ta det som eksempel, er jo fullstendig avhengig av import fra Russland. Olje og gass. Det er sant? For cirka en tredjedel av disse råvarene fra Russland. Helt avhengig der. Og ikke nok med det. Tyskland er et stort eksportland, som vi vet. Biler er en av hovedtingene som de produserer og selger, eksporterer. Og det er jo Kina blitt det viktigste markedet for tyske biler. En fatal avhengighet både av import fra Russland og av eksport til Kina. Derfor var det at Scholz, bundeskansler, og den tyske regjeringen nølte lenge før de tok en klar stilling i denne konflikten, og bestemte seg for å til og med gjøre en helomvending, og sende våpen til og med. Og det satt langt inne. På grunn av denne strategien deres, som de har ikke tenkt sikkerhetspolitikk i det hele tatt. Bare tenkt økonomi. Ok, så vandel durch handel, det blir for enkelt, dessverre. Fører til en avhengighet av diktaturene. Ok, en vri på denne teorien om at handel og økonomisk vekst og teknologioverføring, at det fører til demokrati, eller fremmer demokrati. Det er den såkalte middelklasse-teorien. Og den er følgende. Når du får økonomisk vekst, så får du en større middelklasse. Ikke det logisk? Sant? Du får flere da, som har en viss inntekt og eiendeler, utdannelse og så videre, og som tar steget opp fra den underklassen, om du vil. Og selvfølgelig er det forskjell fra land til land på hva vi definerer som middelklasse. Men alle skjønner det, at man kan ha en sånn tredeling. Ok. Og så er det slik da, at man tenker seg da, de som kommer opp i middelklassen, de vil ha mer interesse av å fremme demokrati. For det første, så er det at de har gjerne noen eiendeler, de har en business, de har kanskje en liten forretning, eller er selvstendige håndverkere. Og de ønsker en rettsstat for å beskytte eiendelene sine og virksomheten sin. At ikke myndighetene plutselig skal komme og frata de alt. Man tenker seg at de er mer interessert i en rettsstat. Man tenker seg også at de har mer ressurser og mer selvtillit. De har gjerne mer utdannelse enn arbeiderklassen, om vi kan kalle det, underklassen. Og derfor så vil de være mer tilbøyelige til å engasjere seg i det offentlige liv og i politikken. Sånn tenker man. Men stemmer nå dette? Hvis vi ser på Kina, så er jo selvfølgelig middelklassen i Kina har eksplodert. Sant? Her snakker vi om hundrevis av millioner mennesker, litt avhengig av definisjonen. Da, sant? Men har dette ført til et press for demokrati i Kina? Nei, det har det ikke. Fordi at disse som har fått nå en del penger mellom hendene, de har jo fått dette under et autoritært styre. Det er Xi Jinping og forgjengerne som har for æren for det. Og alle meningsmålinger, eller forsøk på det i Kina, viser jo at den kinesiske middelklassen ønsker ikke demokrati etter vestlig modell. De forsvarer det autoritære systemet, men de kan kritisere visse, la oss si, korrupte partifunksjonærer og sånn. Men det er jo noe annet. Det er ikke noe sånn opposisjon mot selve systemet i Kina, i middelklassen. Et tilløp til dette kom jo i 1989,
under Tiananmen-protestene, som noen husker her selvfølgelig. Disse endte jo med at studentene ble jo valset ned av tanks. Protesterte. Dette var inspirert av Gorbatsjov i Sovjetunionen på samme tid, altså i 1989. Men det er det nærmeste vi har kommet til sånn middelklasse opprør, om vi vil, i Kina. Krav om demokrati. Ok, så vi har vært for optimistiske der. Middelklassehypotesen, som stammer fra en som heter Seymour Martin Lipset, amerikansk statsviter. Det slo ikke til. Mange av disse teoriene kan være vel og bra, men de er ikke allmenngyldige. Ok, så... Den skal vi gjøre nå, ja. Vi har jo også vært for optimistiske på vegne av moderne teknologi. Alle har sikkert sett den påstanden for noen år siden om at ja, i dag så har vi mobiltelefoner, og vi har internett. Alle kan ta bilder, alle kan ta opp film og sende ut. Det er umulig i dag for et diktatur å holde kontroll på informasjon. Men stemmer det? Nei, det gjør det jo ikke. The Great Firewall of China, det er selvfølgelig laget da med bistand fra amerikanske sånn tech-giganter, de gjør jo alt for penger selvfølgelig, Google og sånn. Det er ganske så effektivt klare å kontrollere, holde kontroll på forbudte tanker i Kina. Ved hjelp av forskjellige slags virkemidler. De kaller dette for den store brandmuren. Nå er jo dette systemet også innført i Russland, eller under innføring. Sant? Russland har jo nå gått fra å være 95% diktatur og til å bli 100% diktatur som en følge av krigen. Så det lille som var igjen av uavhengige medier, det er jo nå, nå stengt ned og fengslet. Og sånn. Og også Russland da, forsøker og klarer nå i stor grad å kontrollere informasjonsstrømmen gjennom moderne teknologi, for dette har de jo satset mye på. Så der var vi også for optimistiske. For vi trodde at teknologi, moderne teknologi, internett, bla bla bla, at det ville fremme demokrati og trygge demokrati, det ville gjøre det farlig for diktaturene. For folk kunne alltid skaffe seg uavhengig informasjon. Ok. Så har vi hatt for mye tro på det å gjøre formelle avtaler med diktaturene, sånn som med Russland da. I 1994 så ble det undertegnet en avtale mellom Ukraina og Russland, der Russland fikk overta atomvåpnene fra Sovjetunionen, som da de som befant seg i Ukraina. Og motytelsen var at Russland garanterte suvereniteten til Ukraina og forpliktet seg til å forsvare den. Haha. Det er sant. I noen år senere så kom denne avtalen her, som er en sånn en avtale om der Russland igjen da forplikter seg til å respektere Ukrainas grenser og nasjonale suverenitet. Denne avtalen er jo nå oppsagt fra ukrainsk side, rimeligvis. Russland har undertegnet jo også, i 98, den europeiske menneskerettskonvensjonen. Og vi ser jo nå hvor mye det betyr, følges opp under krigen i Ukraina, blant annet i Mariupol, sant, og andre sånn humanitære katastrofer. Man tar ingen hensyn til menneskerettigheter. Absolutt ingen hensyn. Det er akkurat som den russiske krigføringen i Tsjetsjenia, rett før Putin kom inn som president, da han var statsminister. Så jevnet de jo Grosny, hovedstaden, med jorden. Fullstendig. Og så da hadde de tilbakeslag i krigføringen først, men så gikk de over i stedet for til å bruke artilleri og raketter. Ja, så har jo vi da, snakker jo den store vi her, har jo vært for naive på den måten at vi ikke har tatt Putin alvorlig. Den nyhetssaken her dreier seg om Putins opptreden på sikkerhetskonferansen i München i
i 2007. Og da sa han jo ganske klart at han begynte jo med å skjelle ut USA, men det var det jo liksom forståelse for i salen fra Tyskland og Frankrike og mange andre. USAs dummet seg ut i Irak og sånt noe. Men så begynte han å si at nå fikk det være nok med denne unipolære verdenen, altså med en stormakt, en sånn supermakt, altså USA. Ja. Og disse liberale verdiene. For dette hadde ingen interesse for Russland, sa han. Ingen interesse. Ingen verdi for Russland i den liberale verdensorden. Så dette jo, det fikk jo folk hakeslepp da. For inntil da så tenkte jo mange at Putin egentlig, at man kunne gjøre business med Putin. Men det han viste der, det var jo tydelige tegn til at han ville sette i gang en ny kald krig. Og man kunne jo blitt mistenkelig mye tidligere egentlig, for allerede da Putin kom til makten i 2000, det første han gjorde, det var jo å gå løs på de frie mediene, og å ruste opp, inkludert atomvåpenarsenalet sitt, og han begynte da å likvidere politiske motstandere, på mer eller mindre raffinerte måter, både i innland og utland. Flere har jo tatt liv av i London, for eksempel. Sånne avhoppere som sikkert noen har fått med seg. Og han hadde ført denne skånseløse krigen i Tjetjenia. Og da, like etter denne konferansen her, året etterpå da, så gikk jo Russland til angrep på Georgia, og begynte først med å bombe georgiske landsbyer, og satt etter hvert i verk et fullskala angrep på Georgia, og tok da kontrollen over to provinser, Sør-Ossetia og Abkhazia er det vel. Og til tross for dette, det kom ingen vestlige sanksjoner, ikke en eneste sanksjon som en følge av dette. Og dette skyldes jo det at vi da hele tiden har trodd at ja, ok, det her er det jo litt som skurrer, men på sikt så vil dette gå bra. Ja, og vi må kunne samarbeide med Putin. Vi må kunne samarbeide med Russland. Til tross for disse tydelige tegnene her, så har jo vi, da, eller mange kommentatorer, etter min mening hatt for stor tro på Putins egne argumenter og Russlands argumenter. For eksempel det å si at ja, Russland er omringet av NATO-land. Bare tull. Russland er verdens største land. 5% av Russland grenser til NATO. Og disse styrkene da, som etter sigende skal true Russland, er jo bare symbolske. Altså Russland er Europas største militærmakt. Sånn at, etter min vurdering, så er disse argumentene her egentlig bare det man kaller for vikarierende. Altså de er påskudd for å føre en angrepskrig. Likevel er mange som har tatt dette på alvor og sa, ja, det her er det NATO som presser på og nærmest driver Putin, driver Russland til å, han er tvunget til å angripe Ukraina. Er det sant? Nei. Det er liksom merkverdig i ettertid. Nå kan man si at de som har sagt dette har nok ment at det var riktig. Det må vi si. Altså, vel ment. En av disse var jo Kåre Willoch, som før han døde ville stanse sanksjonene mot Russland, som kom mot Russland etter invasjonen på Krim og i Øst-Ukraina i 2014. Carl I. Hagen gikk enda lengre. Han lot seg intervjue på Russia Today og sa at ja, selvfølgelig skal Russland få beholde Krim. Det er mange som har sagt slike ting. Og i ettertid så gjør det seg dårlig etter min vurdering, sånn som ting har utviklet seg. Kanskje det mest slående eksempelet, det er vår venn Torbjørn Jagland. Dette her, det sa han like før invasjonen av Ukraina. Jeg siterer.
amerikansk propaganda som er blitt slavisk videreformidlet av vestlig presse, har gått ut på at det vil komme en invasjon av Ukraina med et blodbad og innsetting av en marionettregjering. Dette er fake, sier Torbjørn Jagland. Dette er et par dager før Russland går inn i Ukraina. Så en slags... I ettertid så fremstår dette som en feiltolkning av situasjonen, at man egentlig var klandret av USA og vestlige land for å drive med propaganda. Og Torbjørn Jagland var jo så veldig opptatt av at man skulle få gjennomført Minsk 2-avtalen. Alle har hørt om det, Minsk 1 og Minsk 2. Ble jo inngått da under tvang. Ukraina var jo slått militært og hadde ikke noe valg. Undertegnet disse avtalene som var forferdelig dårlige for Ukraina. Likevel kan da Jagland si det at ja, vi må få, det er veldig viktig å gjennomføre Minsk 2-avtalen. Som da ville gitt Russland store fordeler. Ok, så har vi hatt for stor tro på trusselen om sanksjoner. Og her vil jeg vise til en annen god bok. Begge disse bøkene jeg anbefaler er jo ganske nye på markedet. Og her er det en belgisk historiker, Nicolas Mulder, som har tatt for seg økonomiske sanksjoner gjennom tidene. Og om de har klart å forhindre krig eller stoppe krig, da. Han finner bare to eksempler på dette, og det gjelder Balkan på 1920-tallet. Men det problemet er jo det at sanksjonene, sånn som i dag, har jo sånne uforutsette eller uintenderte konsekvenser. Det er det to jeg vil fremheve. Den ene er jo det at det styrker regimet. Fordi at folk i Russland kan jo si, de får da høre at ja, dere har det fått det verre. Men dette skyldes jo det ondskapsfulle Vesten. Dette støtter jo de regimene som man vil undergrave, fordi at de får et argument. Det andre som vi heller ikke ønsker, er jo det at de landene som blir på en måte utstøtt, de vil jo søke sammen. Så dette driver jo Russland og Kina enda tettere sammen. Nå skal det sies at Kina allerede i 2014, i sin sanksjoner der, så stilte de opp for Russland. Så sier de, ja, ok, her kommer Vesten med sanksjoner, ja, vi skal hjelpe dere, sa de. Vi skal investere i russisk økonomi, og vi skal importere mye mer olje og gass. Allerede i 2014 begynte Kina med dette, selv om de formelt tok avstand fra invasjonen på Krim og i Øst-Ukraina. Denne gangen så gjør de ikke det. Denne gangen så avholdt Kina seg fra å stemme for resolusjonen i FN som tok avstand for fordømte invasjonen. Men ikke nok med det. Alt kinesiske myndigheter har sagt, det går ut på at det er USA og NATO og sanksjonene som er problemet. De har aldri kritisert Putin og Russland. Og kinesiske medier er fulle av det samme som russiske medier. For eksempel denne skrønen om at USA da forbereder biologisk og kjemisk krigføring i Ukraina. Dette kan man også lese om hvis man kan kinesisk. Da får man det banket inn. Så igjen, dette viser jo at de to samarbeider uhyre tett. Ok, vi har overvurdert effekten av sanksjoner. Nå får vi jo se hvordan disse vil virke. Men det siste jeg leste i The Economist, det var at rubelen klarer seg bedre enn man har trodd. Og den russiske økonomien synes foreløpig å klare seg bedre enn vi skulle tro på det mest optimistiske. Så vi får se. Ok, tid for en kjapp oppsummering her. Har jeg snakket alt for lenge nå, eller? Det går bra. Ok, fint. Jeg bare begynner å kaste tomater og sånn. Nei, det blir ikke nødvendig. Jeg skal snart være ferdig. Ok, hvorfor forutså vi ikke invasjonen? Ja, vi har hatt for stor tro på liberalismen.
Altså at normer og verdier de vil spre seg også til diktaturene, og at vi gjennom samarbeid, ikke minst økonomisk globalisering, da, vil fremme demokrati på sikt. Det har vi hatt alt for stor tro på. Denne demokratismitten, om vi vil. Og vi har jo også trodd det at den økonomiske globaliseringen, der alle blir avhengig av hverandre, for å si det litt enkelt, altså gjensidig avhengighet, og gjensidig fordel, ikke minst, av handel og vandel. Ikke sant? Alle tjener jo på fri internasjonal handel, ikke sant? For da kan landene utnytte sine komparative og absolutte fordeler, som man sier, i økonomien. Men globaliseringen er ingen garanti for fred, som vi ser. Diktaturenes tid er ikke forbi, det er allerede sagt og klargjort. Og det er jo ikke sånn heller at hvis et autokrati, hvis det blir økonomisk vekst, og ja, de får tilført, moderne teknologi derigjennom, så fører ikke dette nødvendigvis til demokratisering. Ja. Det viser seg jo at den utrolige økonomiske veksten til Kina er jo blitt til i et land som overhovedet ikke er demokratisk. Ja, handel gjør det heller ikke, som vi har sett. I det hele tatt så er det vanskelig å eksportere vestlige verdier, deriblant demokrati og ideen om menneskerettigheter, til andre deler av verden. Og det er flere grunner til det, men en av disse grunnene er jo disse dyptgående mentalitetsforskjellene og kulturforskjellene. Vi har for stor tro på avtaler og dialog, og for stor tro på økonomiske sanksjoner som avskrekking. Det var jo kanskje en tabbe av NATO da å si at vi utelukker en militær inngripen i Ukraina. Sant? Det mener jo noen nå. For ved å si det, så gir man på en måte Russland frie hender. De kan gjøre hva som helst i Ukraina uten at NATO griper inn. Det eneste NATO eller vestlige land har truet med er jo økonomiske sanksjoner. Men selvfølgelig har jo Russland, Putin, har jo innkalkulert faren for økonomiske sanksjoner og tatt høyde for det. Det er eksempler fra før av på hvordan autokratier likevel kan klare seg til tross for harde sanksjoner. Venezuela for eksempel klarer jo fortsatt å lure ut olje for å klare å selge den, selv om de er under harde sanksjoner. Ja, vestlig ettergivenhet og ønsketenkning. Så ønsketenkning er kanskje et sånn stikkord her, fordi at det har vært mange tegn til at Russland gikk i autoritær retning, eller ikke ble så mye mer demokratisk, og det har vært tegn til Russlands, Putins ambisjoner om å utvide og trygge det russiske imperiet. Det er jo det det handler om. Men det har man ikke tatt på alvor. Man har tenkt at ja, dette vil nok gå bra. Det er forståelig. Ja. Noen ord til slutt om hva vi nå skal gjøre. Dette er jo selvfølgelig fasiten her. Nei, jeg kan bare si det sånn at dette er det jeg tror kommer til å skje. Det er jo en annen sak. Skal ikke være for subjektiv på det punktet. Jeg tror jo at NATO vil måtte sette hardt mot hardt. NATO vil måtte si, okay, hvis du bruker taktiske atomvåpen, så vil vi også gjøre det. Ellers så får du en situasjon med utpressing. Da kan NATO for Russland for eksempel ta Finnmark, Nord-Norge, og si det at ja, hvis noen prøver seg, så fyrer vi av et taktisk atomvåpen. Det er sånne små atomvåpen som Russland har massevis av. Russland har sikret seg mange av disse med sikte på en slik type krigføring. Galskap, men sånn er det. Så må vi innse at geopolitikk og militærmakt er tilbake for fullt, eller det tror jeg at man vil innse. Jeg tror at SV kommer til å gå inn for, også SV kommer til å gå inn for NATO, støtte NATO-medlemskap. Det blir mer realisme i utenrikspolitikken og mindre liberalisme.
Og dette går jo også på vårt eget forhold til Russland, da, ja, som da er en mix av disse to. Der vi er realister gjennom at vi har et forsvar og er med i NATO, mens vi da er liberalister ved at vi har et sånn folk-til-folk-samarbeid, og at vi har selvpålagte restriksjoner i basepolitikken og så videre. Sant? Så dette er en sånn balansegang i norsk politikk, utenrikspolitikk, i forholdet til Russland. Ja, så tror jeg at Norge kommer til å ruste opp, dette er vel ikke så sensasjonelt, og styrke forsvarssamarbeidet med NATO. Jeg er jo ganske sikker på at det blir permanente NATO-baser i Norge. Jeg er også sikker på at mer av forsvarsmateriellet må bygges i fjell. Det som skjer nå er at det som står ute i garasjer og åpne leirer og sånn, det blir skutt sønder og sammen med raketter. Ja. Så flere fjellanlegg, men det er jo en detalj her da. Vi må opprettholde et pragmatisk forhold til Russland, hvis det er mulig. Det er jo ikke Norge som bestemmer hvordan forholdet til Russland skal være. Det er jo Russland. Det er sant. For det er et asymmetrisk forhold. Men vi er jo avhengige av å ha et samarbeid i nord, blant annet for å bevare torskestammen rundt Svalbard, og i forhold til søk og redning. Ja. Så vi må ha mer avskrekking og mindre beroligelse overfor Russland. Det går jo på denne balansegangen. Så det siste spørsmålet her da, som The Economist diskuterte forleden, er at skal vi i Vesten fortsette å handle med diktaturene som før? Fordi at gjennom å handle med Russland og Kina, så opprettholder og styrker vi jo disse autoritære regimene. I samtidig så gjør vi oss avhengige av dem. Og det er farlig. Så det The Economist skriver, og det er jeg helt enig i, det er at man må se mer på det sikkerhetspolitiske aspektet ved handel. Så at man ikke blir gjenstand for utpressing. Ok, jeg avslutter der. Takk for meg. Tusen takk, Bård. Spørsmål. Står den på? Ja. Takk for et interessant foredrag, og takk for at du deler tankene med oss. Jeg har et spørsmål, / kommentar. Altså, Ukraina-konflikten, som den har utspilt seg det siste drøye halvåret, er jo kjennetegnet ved at vestlig etterretning, spesielt amerikansk og brittisk, har jo gått ut og fortalt hva som var under oppseiling. Mm. Ja. Sånn at noen har jo forutsett dette her. Og hvis du ser på de reelle, altså de faktiske kompetansemiljøene i Norge, så har det jo vært tilfelle. Altså samtlig med relevant kompetanse har jo forutsett fortsatt høyt voldsnivå, spesielt i de provinsen i øst. Og noen har også forutsatt eller hatt som et scenario en invasjon. Det gjelder eksperter fra Forsvarets høyskole, Norsk utenrikspolitisk institutt. Sånn at det interessante er jo egentlig hvorfor har kvalifiserte, kall det spådommer, blitt såpass massivt avvist i offentligheten? Godt spørsmål. Ja, takk for det, Tom. Nei, jeg tenker det at det har vært en så pussy, for det at du har i hvert fall to forskere på forsvars- og sikkerhetspolitikk som har liksom tendert til å si at her er det liksom det er forståelig at Russland er truet, etc. Og det så har vært mye på skjermen. Så det er jo det ene. Og det andre er jo dette at disse advarslene har fått begrenset gjennomslag. Det er jo veldig interessant. Men jeg tror det har å gjøre med denne liksom, ønsketenkningen. Man ønsker at noen liksom roper ulv, ulv. Mens alle ønsker at det skal være business as usual. Alle ønsker seg det at Putin skal vise seg å være liksom, rasjonell.
Det har vært et sånn kakofoni av stemmer, selvfølgelig. Og amerikansk og britisk etterretning har jo vært tydelig hele tiden, og kom liksom Russland i forkjøpet hele veien, og liksom har tatt initiativet fra Putin da. Ja. Det er at han planlegger, for nå er det jo, det er jo tydeligvis planer om å selv bruke kjemiske våpen, ikke sant, med en sånn påskudd av at ukrainerne og amerikanerne vil gjøre det, eller planlegger å gjøre det. Men disse advarslene da ble jo sånn latterliggjort, for eksempel av Jagland. Og så sier han sammen, det er liksom at ja, disse her, de bare hauser opp konflikten. Så det er et sånn interessant spill som har foregått her. Men det er helt klart, det var mange som tenderte til å tro at det kunne komme invasjon. Det er helt klart, det var det. Så vi skal ikke liksom skjære alle over en kam, på ingen måte. Spørsmål her. Ja, så bra. Tror du må få opp lyd på denne der. Det var litt... God dag, tusen takk for interessant foredrag. Takk. Som du har sagt, så det, måtte noen ha forutsett og sagt det her. Men så er det også noe med Putins rolle som person, og hans rolle i russiske maktapparatet. Vi har sett noen interessante videoer hvor han har sine marionetter, ser det ut som om å stå og stottre og si at de støtter det her. Ja. Og i det siste så har vi også fått høre om at kanskje Putin er dårlig informert. Altså, du har jo langt på vei sagt at det kom det her, det burde vi skjønt, fordi at vi så Putin sitt ønske om et sterkt Russland, tilbake til imperietenkninga og alt det der. Men kan det være, eller hvordan tolker du det om at vi hører at Putin er dårlig informert, kanskje? Er det en åpning for at de kan trekke seg litt tilbake med æren i behold, eller er det en mulighet for at han har gått inn på sviktende grunnlag? Kanskje stoppe der. Ja, det var jo vanskelig nok å svare på det der, så det var bra du stoppet der. Nei, det er jo et interessant spørsmål. Svaret må jo være at det er ingen som vet egentlig hva som foregår der. Altså, det er jo sånn britisk og amerikansk etterretning, det er jo av og til ute og sier at de tror sånn og sånn om det som foregår rundt Putin, men det er ingen som vet sikkert. Men jeg tenderer til å tro det er sånn rent subjektivt, at han egentlig kanskje ikke er så overrasket over at det går tregt med den militære fremrykkingen her. Så, men det ligner egentlig veldig på det som skjedde i Tjetjenia for 20 år tilbake. Også der så var jo den russiske krigføringen katastrofal i starten. Så, og mange soldater ble drept av tjetjenerne, som også var veldig patriotiske. Men så begynte det med her reservetaktikken, som er å bombe søndag og sammen. Og så tenker de at jeg heller ikke noe tro på disse forhandlingene. Jeg håper jo jeg tar feil der. Men jeg tror gjerne at Putin kjører løpet helt ut, altså. Ikke vil trekke seg ut før det er tvingende nødvendig. Jeg tror at de sier at de trekker seg tilbake, antagelig er det bare omgrupperinger. Så vi får se. Jeg håper jo det er slik at Putin liksom vil oppleve at han har tatt feil, og nesten, ja, vi må trekke oss ut igjen, eller trekke oss tilbake til Donetsk og Luhansk, og nøye oss med det, Krim. Men nei, det er ingen som vet det der, så jeg våger ikke spekulere mer. Men det kommer frem etter hvert, hva som har skjedd i ettertid. Ja. Så det var et spørsmål der, det blir det siste spørsmål vi rekker. Takk for foredraget. Jeg heter Jarle Aabakke. Ja, god dag. Da Mao omsider døde, så kom Deng Xiaoping. Han fikk et spørsmål som var slik: hva mener du om den franske revolusjonen? Og da sa han, det er alt for tidlig å si noe om. Ja, nemlig. Og hvorfor sier jeg det sånn? Fordi at det du har her som heading er jo det som er interessant da. Det var nå. Ja, ja.
Helt klart at det du kaller for realisten og andre har et øyeblikk i et vindu for hva sa jeg. Ja, det er ikke sant. Ja. Og det må man jo unne alle som tror at de var der. Jeg skriver under på at jeg var ikke der. Ja. Og jeg er stolt og glad av det. Og så er neste spørsmål, fordi, og det lærte jeg i morges, mellom 8 og 9. Da var det noen kloke folk som siterte Hegel, som har sagt noe om historiens list. Og det er noe Putin har oppnådd, det er jo å gi alle som trodde at demokratiene var på vei ned. Ja. De har fått plutselig et skudd i den riktige retningen. Nei. Og så helt til slutt, han har jo ikke noe svar på det som truer oss alle, nemlig at kloden koker. Ja. Så før eller siden så kommer vi tilbake til Deng Xiaoping. Ja. Det er for tidlig å si. Ja. Men takk skal du ha. Jo, ja, takk. Bare hyggelig. Og jeg kan si meg helt enig med deg der. Det er kun time will tell, som det heter. Ja. Ja, men så det. Gode spørsmål. Tusen takk. Så bra. Tusen takk, Bård, og takk for at dere kom til slutt. Stor applaus til Bård, som tok turen fra Harstad i morges. Takk.